Hva? Han trodde han var alene I verden. Hva? Så møtte han familien sin. Jeg Sauehviskeren. Så vis deg nå hvordan man nærmer seg saua og skal ta bilder av dem. Kom. Det om oss å snakke med deres språk. Så ikke være for bra. Ned på deres nivå. Nei, da kom du og skremte.